Jeg skulle begynne med en liten, selv om han har presentert det for meg. Han har det aldri gjort. Vi tar en liten rask gjennomgang. Vi har på saksofon, Guttorm. Jan-Erik Sverum, tenorsak. Leif Finta, varmesak. Da har vi på trompeter, har vi Jan Edgar Bøtta Edvardsen. Det bare jeg som kaller ham til Bøtta. Carl Ivar Birkeland. Carl Didrik. Kalle Seik. Og litt applaus innimellom. Trombon. Jakob Borsenius. Det har vært med Daniel Hester i Stakkanes, som har vært så stor gang. Så har vi Nils Martin Brandvik. Nei, han har ikke spørt trombon. Ode Martin Aas. Daniel Yngstemmer. Og så har vi Håkon Engelbredsen, sykepleier og mye hyggelig. Liksom pyntet oss litt da, hvis jeg skal holde oss. Hest om farven. Så har vi i kompe, har vi Nils Martin Brandvik på bass. Så har vi på trommer, my one and only good friend, Tore Wildhauer. Og sist, men ikke minst, i banden da. Nylig fylt 40 år, forleden da. Bare litt preg av det. Ole Jonny Mikkelsen. Sist, men altså ikke minst, Per Christian Engel, leder og synthesizerist. Den fargerike gjengen er tolpen, men den mest fargerike av alle, eller den som kommer nå, det er Helen Hill fra Los Angeles, United States.